Velkommen hit til Gann kirke. NMS og Gann menighet samarbeider om denne markeringen av jubileet for Hans Nielsen Hauges fødsel. Og vi gleder oss over å presentere et program med medvirkende fra flere sammenhenger. La oss be. Kjære Jesus, takk for sporet etter Hans Nielsen Hauge og det han har bidratt med i kirkeliv og organisasjoner. Velsign oss som skal være med og formidle noe av dette i dag. Amen. Vi skal 170 år tilbake i tid, og til advent i 1851. I prestegården i Lyngdal gjør prestefrua Gustava Kielland seg klar til julehøytida. Året før har dattera Gabrielle gifta seg med Andreas Hauge, sønnen til Hans Nielsen Hauge. De har fått sitt første barn, og Andreas er ivrig i tjenesten som sekretær for NMS. Og jul med din glede og barnlige lyst, vi ønsker... Svigermor! Nei. Svigermor! Andreas! Svigermor! Svigermor! Ja, nå var vi vel litt uformelle her. Ja, kjæreste Gustava... Og nå har jeg lært meg rekkefølgen. Susanne, Sofie, Katarina, Gustava, Blom, Kielland. Ikke sant? Precis. Takk. Og det var litt annet enn det vel enkle Andreas Hauge. Ja, men vi er enkle. Er sånn men det. Så sunn og god du ser ut. Jo, hvis du ser så tar Gabrielle seg godt av meg. Jeg visste at datter mi kom til å være en god hustru for deg. Oh, utmerket. Og jeg husker så godt den flotte dagen i mai i fjor, når dere sa ja til hverandre her, oh, det var nydelig. Her i Lyngdal. Og tenk at jeg, den minste i Guds rike, skulle få oppleve å bli svigermor til kristen høvding Hans Nielsen Hauge, sin eneste sønn. Ja, men så ble da også jeg svigersønn til kvinneforeningens mor i Norge, Gustava Kielland. Ja, men apropos foreningen, altså, hvordan går det med foreningsarbeidet nå? Ja, det er derfor jeg kommet hit til Lyngdal for å møte deg. Jeg har store nyheter, Gustava, store nyheter. Folk er henrykt over hele Norge når jeg reiser rundt og forteller om kvinneforeningens sak for misjonsarbeidet. Ja, det var en meget flott artikkel du hadde i misjonstiden i forrige utgave. Den var så god at jeg nesten kunne skrive den selv. Ja, det var direkte avskrift av brevet som du sendte meg. Med argumentene for misjonskvinneforeningens sak. Ja, men slik jeg leste det i misjonstidene, så det ut som at det var du som var forfatter. Ja, jeg kunne kanskje ha kreditert deg i teksten, Gustava. Jeg beklager akkurat det. Men det er ikke så nøye med meg. Jeg er sikker på at vi kvinner kommer til å få fram vår stemme, og at vi kommer til å få vår stemmerett, spesielt her i misjonsselskapet. Men jeg tror bare at dere mannfolk trenger litt mer tid til modnest i de tankene. Jeg personlig er for at kvinner kan ytre seg om både det ene og muligens det andre også. Ja, og din far, Hans Nielsen Hauge, han uttalte jo det er bare bra hvis kvinnen kan mestre mannens arbeid og motsatt. Ja, far var en meget klok mann. Det var bare så synd at dette lange fengselsoppholdet knekte helsen hans. Men du, Andreas, du kommer til å få et og langt liv som den misjonsbautan du er. Ja, men der vil jeg trekke fram min far igjen. For i hans siste leveår så var han ikke bare opptatt av nød for det norske folk, men også for de unådde hedninger der ute. Der langt der ute. Ja, fred over hans minne. Ja. Men slekt skal følge slekters gang, og hvordan går det egentlig med den vesle barnet, den lille jente? Har hun fått navn? Det er også noe jeg vil spørre deg om. Gabrielle og jeg lurer på om du, Gustava, mener det er greit at vi kaller vår datter, altså ditt barnebarn, for Johanne Gabrielle Gustava Andrea Hauge? Ja, og fred over Andreas sitt minne. Ja. Tenk at du aldri fikk møte mor di ettersom hun døde i barsel med deg.
Men da vil jeg takke deg, Gustava. Du har vært som en mor for meg i disse årene jeg har kjent deg. Helt fra første gang jeg kom hit til Lyngdal og møtte deg og besøkte deg og Gabriel her. Jeg var vel 28 år. Ja, og Gabrielle, hun var vel 13 den gangen, og det vil si vel ung for deg. Ja, men du må huske på det at den gang var jeg mer opptatt av deg enn av henne. Hæ? Nei, ikke slik, for all del. Men da hadde jo du nettopp startet denne misjonskvinneforeningen, den første i landet, her i Lyngdal, og brant for misjonens sak. Og jeg ble så engasjert da jeg så hvordan du jobbet for denne misjonskvinneforeningen. Jeg ble oppløftet til Gud, jeg var utenfor meg selv. Det var vel akkurat sånne ord din far brukte, når han fortalte om opplevelsen han hadde på åkeren, den åpenbaringen han fikk på åkeren på Rolfsøy. Ja, men Gustava, du er en åpenbaring. Og disse superlativene må du spare til du hustru hjemme i Stavanger når du kommer der til. Ja, det er lenge siden. Jeg gleder meg sånn til å komme hjem til Gabrielle og Johanne, Gabrielle, Gustava, Andrea, for du godtok jo det. Jeg har ikke sett dem på et par måneder. Hæ? Ja, men du vet jo, det er jo ganske kraftig og heftig å jobbe for misjonens sak i Norge. Jeg er tross alt lønnet sekretær i det norske misjonsselskap og kjenner Guds kall på kroppen. Men da må du huske hva din far Hans Nilsen Hauge sa. Mitt kallsbrev er å tjene Gud og min neste. Ja, men jeg tjener jo min neste hver dag i misjonens sak. Det er så mange unådde der ute. Ja, men da tror jeg kanskje at du skal tenke at min første neste akkurat nå, det er din hustru og barn hjemme i Stavanger. Ja. Vi klapper i hendene, vi synger, vi er så glad. Det er en herlig sang du har skrevet der, Gustava. Ja, og den er mye herligere når man kan synge den sammen med barna, mens de er små. Ja. Jesus, din søte forening og smake, lenge så trenges mitt hjerte å si. Riv meg fra alt det meg holder tilbake, drag meg. Jesus, din søte forening og smake, sang Hans Nilsen Hauge da han fikk sin store kallsopplevelse for mer enn 200 år siden. Og han har satt preg på mange av organisasjonene våre videre. Da de første kvinneforeningene startet, så tenkte vel ingen på at de ville bli noen av de viktigste arenaene for å mobilisere og organisere kvinner i landet vårt og videre, også i verden. Og her i GAM-menighet så har vi flere kvinnemisjonsforeninger. Noen er gamle, noen er lagt ned, noen er aktivt i sving i dag også. Og de er viktige småfellesskap her i menigheten. Vi har også en internasjonal kvinnegruppe her i GAM, som er startet av misjonskvinner, og som også er koblet til KIA. Og dette er et åpent fellesskap der kvinner møtes en gang i måneden, spiser sammen og deler av livet sine. Musikk.
Videre med evangeliet, videre til nær og fjern, videre ut i verden, videre med det viktigste. Hans Nielsen Hauge, som ble født for 250 år siden, ble grepet av verdensvide visjoner og verdier. Han var ikke opptatt av tanken om å forkynne evangeliet fra Vesten til resten, men foregrep en annen og kanskje mer moderne forståelse av misjonen. Han fokuserte på Kristus i verden, verden for Kristus og evangeliet til verden. Etter 8 intense år som vekkelsespredikant, samfunnsreformator og gründer, ble Hauge anholdt og satt i husarrest i Hokksund. Innesperret på et utrivelig sted skrev han en vakker bønn for den kristne kirke og dens verdensvide oppdrag. Så fange ber han om at Gud må styrke sine i det å komme ut i den vide verden. I samme bønn ledes han på nytt av dette verdensvide utsynet når han ber om at Herrens evangelium måtte utbredes vidt i verden. Mens vi i dag unngår å snakke om hedninger, brukte Hauge ofte dette begrepet når han omtalte fjerne, ikke-kristne grupper. Han var opptatt av spørsmålet om hedningenes frelse. Gjentatte ganger kom han tilbake til den eksemplariske tro som den romerske offiser hadde i møte med Jesus. Men til tross for at Hauge lekte med tanken om at Gud kan samle søkende folk inn til seg uten at evangeliet forkynnes, så vender han igjen og igjen tilbake til viktigheten av å forkynne evangeliet i hele den vide verden. Han sier i en preken at evangeliets vitnesbyrd overfor verdens undergang skal vitnes i den ganske verden. I en tekstutleggelse av apostlenes gjerninger kapittel 2 understreker han betydningen av å lære fremmede språk og forkynne evangeliet på nye tungemål. En ny og dypere forståelse av misjonens vesen fikk Hans Nielsen Hauge mot slutten av sitt liv. Det var særlig misjonstraktatene til presten Bonne Falk Rønne som stiftet det danske misjonsselskap som ga han nye perspektiver. I et brev til venner i Trondheim 7. februar 1822 forteller Hauge at han har lest om hedenskapsstandens elendighet. Så utfordret ble Hauge av disse misjonstraktatene at han vurderte at reise ut til hedninger, at forkynne dem livets ord. I et brev fra Hauge til venner i Bergen uttrykker han begeistring over at de har tatt i bruk misjonsbøsser. En rekke kilder bekrefter at det ble vanlig med disse bøssene blant haugianerne allerede i 1820-årene. I året 1822 utga Hauge sin bok «Uttog av kirkehistorien». Siste del av denne boken er i stor grad en misjonshistorie. Hauge skriver med stor innlevelse og enormt engasjement om misjonsbevegelsen i den vide verden. Skildringene gjennomstrømmes av en positiv anerkjennelse av misjon. Hans Nielsen Hauge giftet seg og fikk 4 barn i siste del av sitt liv. Bare Andreas, som var 9 år da faren døde, vokste opp. Andreas Hauge ble engasjert for global misjon da han studerte teologi i Oslo. Han ble valgt som leder for Kristiania Misjonsforening, og i perioden rundt stiftelsen av Det Norske Misjonsselskap hadde han nær kontakt med misjonsvennene i Stavanger-området. Han fikk inngående kjennskap til misjonsbevegelsen gjennom reiser til Europa. De som hadde møtt Hans Nielsen Hauge og hans sønn Andreas kunne fortelle
at de hadde svært like ansiktstrekk. Men deres oppdrag var forskjellig. Mens Hans Nilsen Høge var den store banebryteren, var sønnen en sterk brobygger. Andreas Høge klarte å bygge bro mellom høgianere, brødrevenner og presteskap. På grunn av sitt samlende vesen og sin dyktighet ble han i 1850 første heltidsansatte sekretær i Det norske misjonsselskap, det vi i dag ville kalle generalsekretær. Allerede i 1845 begynte Andreas på frivillig basis å utgi Norsk Misjonstidende. Foruten at han brakte nyheter fra Skrødes misjonsarbeid i Sør-Afrika, videreformidlet han mange rapporter fra situasjonen på Madagaskar. Mens fader Hans Nilsen Høge skrev entusiastisk om misjonsarbeidet på forskjellige sydhavsøyer i sin kirke- og misjonshistorie, festet Andrea tidlig blikket på sydhavsøya Madagaskar. Bare 7 måneder før Andreas Høges livsreise var slutt, sto han for vielsen av sin datter Anna Høge og misjonsprest Theodor Olsen. For Anna ble denne inngåelsen av ekteskap også en misjonær innvielse. Bare en uke senere, i denne junimåneden i 1891, reiste de to nygifte ut i den store verden. Via London, med stopp på Kanarieøyene, videre til Cape Town og Durban, og helt fram til Toamasna på østkysten av Madagaskar. Ekteparet hadde så en strabasiøs reise på nærmere 70 mil, på til dels gjengrodde stier, på kjerreveier, før de kom frem til reisemålet Suatanana. De ble umiddelbart kastet ut i språkstudier, kulturtilpasning, skolearbeid, kvinneforeningsarbeid, menighetsledelse og misjonsturnéer. Barnebarnet til Hans Nilsen Høge bygde et sterkt åndelig og sosialt fellesskap i og rundt hjemmet i Suatanana. Mange misjonærkollegaer hentet styrke hos henne, og hun var aktivt med i menighetsliv, foreningsarbeid og skolearbeid. Med sitt enkle fotokamera tok ektefellen Theodor Olsen bilder fra stedet. Misjonærparet fikk noen svært krevende år i Suatanana. Røvebander herjet, sykdomsepidemiene rammet nesten hvert eneste hus. Myndighetene innførte tøffe ordninger for skattebetaling, og det ble mye uro rundt Frankrikes kolonialisering. Også menighetene var rammet av alvorlige kriser. Men midt oppi dette samlet Anna en liten flokk til daglige bønnemøter i kirken. Temaet var fornyelse og vekkelse. Det var noe profetisk over Theodor da han observerte en stor gressplan i nattens mørke, og han plutselig utpassionerte at Herrens ild snart skulle komme som en stor brann og bringe nytt liv. Kort tid etter at Theodor hadde hatt sin spesielle visjon, fikk bonden Reinsualambo en sterk åndelig opplevelse. Han hadde lenge slitt med alvorlig sykdom, og i sin nød ba han Gud om hjelp. Han var døpt, og han kjente det grunnleggende i den kristne tro. Han fikk plutselig et mektig syn, hvor han så en lysende skikkelse foran seg, som sa at han skulle kvitte seg med alle sine amuletter. Da han våknet opp fra synet, forsto han at Gud hadde talt til ham, og han kastet alle sine amuletter ut for bakken ved huset. Han fortalte senere at Jesus kom med en helt spesiell fred og glede i hjertet hans, og at han umiddelbart ble helbredet fra sin sykdom. Dette ble for ham en kallelsesopplevelse, slik det var for Hans Nilsen Høge ute på åkeren nesten 100 år tidligere. Theodor Olsen møtte Reinsualambo og andre vakter, og han skrev begeistret om den yrende vekkelse i Suatanana-området til venner i Norge. Vekkelsen i Suatanana spredte seg som en gressbrann til mange steder på Madagaskar.
De innvidde kledde seg i hvite drakter. Først kalte de seg Herrens disipler, men senere tok de navnet hyrder. Nye vekkelser kom andre steder, og i dag er det 150 omsorgsbyer og nærmere 50 000 innvidde hyrder i den gassisk-lutherske kirke, samarbeidskirken til NMS. Om lag 15 år etter at ektepar Olsen avsluttet sin tjeneste i Suatanana, besøkte misjonsprest Johannes Einerem kirke- og omsorgssenteret Suatanana. Han fikk møte de vakte, og han skrev om dette i Mellom grønne briller, en av Norges mest solgte misjonsbøker. Einerem forteller selv at han hadde en samtale med stedets misjonær, hvor han framhevet de vaktes store tro og kjærlighet. Da svarte hans kollega, «Du har truffet det, og jeg som kjenner dem kan tilføye at de også er rike på gjerninger.» Dette fikk Einerem til å konkludere med følgende ord, «De er altså haugianere.» Hvis vi tar et langt steg frem i tid, til begynnelsen av 1980-årene, så hadde Kjetil Åno som misjonsprest og evangelist nær kontakt med såkalte hyrder i Suatanana-bevegelsen. Kjetil, var det rett av Johannes Einerem, Norges største misjonsforfatter, å kalle de vakte i Suatanana for haugianere? Ja, det var det. Det er mange trekk som er felles. For det første hadde jeg frigjørende tro, uavhengig av prestemakt og misjonærautoritet. For det andre et svært tydelig krav til rett livsførsel. For det tredje, praktisk omsorg. Men så må en samtidig vakte seg for å gjøre det alt for enkelt for seg selv og gi Hauge ære for alt godt som skjer over hele verden. Det blir feil. Historisk sett er det vel heller slik at disse trekker som jeg pekte på viser seg samtidig på mange plasser. Hvilken betydning hadde nestekjærligheten og solidaritetstanken i Suatanana-bevegelsen? Denne bevegelsen skapte, for å bruke et moderne ord, et større vi. Omsorg ble rettet mot mennesker som en ikke var i slekt med, og her behandlet en menneske med all slags lidelser, både fysisk og psykisk, mental ubalanse, og en behandlet det med samme pakken. Tid, omsorg, forbønn, demonutdrivelse, og praktisk kjærlighet. Men også det praktiske arbeidet ble lagt vekt på. Og på stiftelsesdagen den 9. juni 1895, da lagde de en slags kontrakt, og i den kontrakten så var det noen punkter, og det ene av de var at de var forpliktet seg til regelmessig, systematisk jordbruksarbeid. Nå må man ikke lage de til engler, selv om de gikk i hvite klær, så var de ikke det. Men de la vekt på å være gode mennesker, og det har i sin tur gitt vide sosiale konsekvenser. Og så må man lage ei vilje, ei linje hjem igjen også, for det praktiske arbeidet og den koblingen som de hadde, den er ikke bare inspirert av Haugebevegelsen, men den kan også være til inspirasjon for oss. Thank you.
Ta imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt anlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.